لكم. Nei, noen har stjålet den. Nei. Hvor da? Nedi der. Så jeg er på klassetur, og så sa læreren at jeg skulle møte henne her. Vet du, du har ingen telefonnummer til læreren da? Nei. Eller så kunne vi ha ringt. Ja. Du har vært veldig kaldt, ja. Ja. Tusen takk. Takk. Å, tusen takk. Moss. Fra Moss? Tusen takk.